God aften, folkens. God aften. Bare for å ønske dere velkommen hit til Østlandet Bøyskolen på Nielsen. Vi har gledet oss til å ha det råeste som vi har vært bort i løpet av siste. Men før vi slipper til ramp, så finnes det mulighet faktisk å melde seg i Østlandet Bøyskolen, for det er en del folk som ikke er medlemmer. Det kan gjøre at vi kan få flere fine kvelder her på Nielsen. Så gjør det. Innmelding skjer man på baksiden av programmet vårt, som det er et par konserter igjen, og så er vi ferdig på sommeren og starter igjen til høsten. Men ta vei mot Ram! Takk skal du ha, Ram. Yes. Det er deilig å være tilbake. Vi startet bare rett på med en gammel tråd. Tore Down. Tore Down.